Tusen hjertelig takk, og takk til finansfraksjonen i Arbeiderpartiet Stortingsgruppe. Jeg ble når jeg hørte at vi skulle på frokost dit, så ser jeg for meg en liten gjeng sitte rundt et lite bord og ha en nerdete samtale om bedriftsbeskatning. Her er det veldig mange mennesker, men det er, skal vi si, det er ikke sikkert, det er godt at noen er nerder. For det er litt spesielt å møtes til frokost om bedriftsbeskatning. Det er i utgangspunktet et ganske sært tema for sære mennesker, men det er et viktig tema. Og jeg skal virkelig anstrenge meg for å være kort, for det er de to andre innlederne som er ekspertene. Jeg skal si litt om noen overordnede politiske vurderinger av hvorfor dette nå er et viktig tema. Og så gjerne prøve å delta litt i diskusjonen og spørsmål etterpå. Men først også hjertelig takk til Hans-Henrik Schjel, som da leder det utvalget som er nedsatt for å se på bedriftsbeskatning og skattesystemet vårt. Og Sigrid Klæbu Jacobsen, som er en av de som virkelig kan dette med skattetilpassning og hvordan ulike selskaper benytter seg av skatteparadiser og unndrar seg beskatning. Jeg er glad for at det er så mange som er interessert i dette tema, selv om det er også litt normalt ikke så veldig lett tilgjengelig, fordi det handler om noe som er veldig viktig. Det handler om store beløp, det handler om godt over 40% av nasjonalproduktet vårt, kanskje opp mot 50% som vi drar inn i skatt hvert eneste år. Og måten vi gjør det på, og at vi gjør det, det er avgjørende både for økonomiens evne til å produsere varer og tjenester, altså produksjonskraften, vekstkraften i økonomien. Men det er også selvfølgelig helt avgjørende for økonomiens evne til å fordele goder, fordele byrder. Så skatt er viktig både for vår evne til å skape og vår evne til å dele. Og derfor er det viktig at vi hele tiden søker å lage et best mulig skattesystem, fordi jo bedre det skattesystemet er, jo mer vekstkraftig er økonomien, og jo bedre det skattesystemet er, jo bedre er vi til å fordele goder og byrder i samfunnet vårt. Det som nå er utfordringen vår, og som jeg snakket en del om blant annet i 1. mai-talen min, det er at skattesystemets evne til både å skape, tilrettelegge for produksjon og å fordele, er under hardt press. Og det er alvorlig, fordi at det er helt avgjørende at vi får penger inn for å finansiere velferdsgodene våre. Og den viktigste omfordelende faktoren i skattesystemet er strengt tatt ikke at den omfordeler mellom de med høy og lav inntekt direkte, men det er de indirekte omfordelingene ved at vi finansierer fellesgodene, som så igjen gjør det mulig for oss å ha et stort og veldrevet velferdssamfunn. Det er egentlig den viktigste fordelingseffekten. Både evnen til å skape og evnen til å dele er under press. Først litt om vekstevnen i økonomien som er under press, og som hvor vi ser at skattesystemet er under press nettopp for å tilrettelegge for vekst. Og der er det en figur som vi har brukt en del. Kan vi se. Hvorfor... Nei, den kom ikke der, nei. Her er den, jeg tror den kom her, jeg. Den kom bare der. Altså, her er det en figur som er egentlig hovedbegrunnelsen for at vi har nedsatt utvalget, og det er at vi hadde i utgangspunktet et ganske godt skattesystem i Norge. Vi innførte skattereformen i 92, og da var hovedpoenget var å ha en flat skatt på alminnelig inntekt for personer og bedrifter, 28%. Da vi innførte det, var det en lav sats, og det var konkurransedyktig overfor andre land. Det som har skjedd ute i verden er for det første at vi har fått et enda mer globalisert og internasjonalisert økonomi, mer handel, mer internasjonale selskaper, og nå er det slik at fra at vi lå lavt på 28%, så er det slik at nå ligger vi i hvert fall ikke lavt. Vi begynner tvert imot å ligge noe over de fleste andre land, og mange av våre naboland er ned på 22 og på vei nedover. Dette setter vårt system under press, fordi vårt skattesystem blir mindre konkurransedyktig overfor andre land, og OECD har også analysert og sett på ulike skattesystemer, og de har kommet til at det de mener er det, hva skal vi si, det som hemmer vekst og verdiskapning mest, er nettopp utformingen av bedriftsskattesystemet. Så vårt system for bedriftsbeskatning, som egentlig var i utgangspunktet veldig gunstig og internasjonalt konkurransekraftig med 28% skatt på overskudd, er etter alt å dømme ikke det lenger.
OECD mener at generelt bedriftsbeskatning kanskje det som det mest sårbare og minst velfungerende delen av skattesystemet i OECD-landene, også fordi bedrifter, kapital det mest mobile. Så det den ene måten vårt skattesystem under press på, det at det som var et bra system i 92, ikke like bra nå, fordi verden har forandret seg, og den forandrer seg voldsomt, mer globalisering og lavere satser i våre naboland. Det andre, som var da den neste figuren, det at det også under press ved at selve skattegrunnlaget forvitrer, selve grunnlaget for å få inntekter inn i fellesskapet undergraves. Det ene undergraves som en politisk debatt at noen ønsker lavere skatt, det skal jeg øyeblikk nå la ligge. Men det undergraves også ved omfattende skattetilpassning. I all hovedsak lovlig skattetilpassning, men det at selskaper utnytter skatteforskjeller mellom land, de utnytter skatteparadiser, og de flytter store penger mellom land. Det kan kanskje Hans-Henrik og andre si mer om etterpå, men det handler om at du låner mye penger i land med høy skattesats og får fradrag mot en høy skattesats, og du betaler renter og får overskudd ut i land med lav skattesats og tar overskuddene der. Mye internprising. 60% av verdenshandelen skjer nå innenfor selskaper. Og det klart at hvordan de priser varer og tjenester helt avgjørende for hvor overskuddene blir av. Og da det forholdsvis lett, i hvert fall innenfor internasjonal konsern, å flytte penger mellom land. Og det som problemet at hvis du har høy skattesats, så tiltrekker du deg utgiftene. Så utgiftene føres til Norge. Så du får store fradrag. Har du lav skattesats, så tiltrekker du deg inntektene. Så inntektene føres til land med lav skattesats. Så vi har en dobbel negativ effekt ved at vi tiltrekker oss det vi helst ikke vil ha, nemlig utgifter, og så skyver vi fra oss det vi har, det vi vil ha, inntekter, og summen av det en undergraving av vår evne til å skattlegge og finansiere velferdssamfunnet. Altså andre igjen kanskje sier mer om hva vi har av tall, men det vi har alltid vare med å nevne enkeltselskaper og enkelteksempler, simpelthen fordi det lovlig stort sett det de driver med. Og det vi som har lavet reglene, så det vi som ansvar for å gjøre noe med de reglene. Men det vi ser at det for eksempel det slik at det mye som tyder på at internasjonale selskaper selvsagt bruker dette mer enn nasjonale selskaper. At de flytter overskudd mellom land, låner og greier å redusere overskuddene sine. Og det gjør de, og det som underbygger det blant annet at vi har tall som viser at internasjonale selskaper, enten de norsk eid eller utlandsk eid, i Norge har gjennomgående vesentlig lavere overskudd i Norge enn nasjonalt eide selskaper. Og det enten fordi internasjonale selskaper driver mye dårligere nasjonalt eide selskaper, det ikke veldig sannsynlig. Så det mest sannsynlige at de bedre til å flytte overskudd ut av landet for å redusere beskatningen. Det 30% lavere overskudd i internasjonalt eide selskaper i Norge enn i nasjonalt eide selskaper, og en indikasjon på at det ganske betydelig pengeflytting ut av landet. Et eksempel på det som Finansdepartementet har funnet i Guardian, som jeg da... Dette egentlig en lang fortelling, men det handler om bananer fra Sør-Afrika som da produseres eller som selges for 13 pence. Det eksportprisen. Og så går de da oppover til diverse. Jeg visste ikke at det var så mye greier her, men de selges da for 1 dollar oppe i London eller i Storbritannia. Og så spørsmålet hvordan kan da 13 pence bli 1 dollar, og de pengene de forsvinner da dels i Luxemburg, hvor du betaler for... Altså dette eksempler på internprising. Ikke sant? At de greier å undra seg overskuddene ved å prise tjenester internt til seg selv, ta ut pengene der det lav skatt. I Irland det lav skatt. I Isle of Man får det litt lav skatt og betaler for forsikring, management, distribusjonskostnader, innkjøpskostnader og så videre. Hele poenget med denne historien der at det som en kostnad i eksportpris på 13 pence blir en utsalgspris på 1 pund, eller altså en importpris på 60 pence, og hovedpoenget at resten forsvinner ved at de fordeler overskuddet, betaler egne tjenester og slipper unna med lite eller ingenting i skatt. Det det sannsynligvis mye av. Og det det som svekker vår, altså mange lands evne, også Norges evne. Vi har ikke altså vår evne til å generere inntekter til fellesskapet. Det bakgrunnen, altså at vårt skattesystem, som skal både skape verdier og fordele inntekter, under press, både når det gjelder evne til å skape og når det gjelder evne til å fordele. Og derfor sier vi at vi de nærmeste årene
Altså I løpet av de par tre kommende årene nødt til å gjennomføre betydelige endringer I vårt skattesystem. Det for tidlig å si akkurat hvilke endringer vi skal gjennomføre, men vi ser for oss at I hvert fall tre prinsipper kommer til å gjelde for de endringene vi ønsker å gjøre med det norske skattesystemet. Det ene å tette skattehull, lage bredere grunnlag. Det simpelthen å gi færre muligheter til å unndra seg beskatning. Det for mange hull, både I, og da trenger vi tiltak både I det norske skattesystemet, og vi trenger mer internasjonalt samarbeid. Vi godt I gang med å få til avtaler om innsyn I skatteparadiser, I norske kontor I skatteparadiser og andre land med lave skattesatser, og mer samarbeid innenfor OECD. Så tiltak nummer en bredere skattegrunnlag, tette skattehull. Tiltak nummer to lavere satser. Og lavere satser har det ved seg for det første at det gjør det mindre lønnsomt å drive med skattetilpassning. Det en poeng I seg selv. Og det andre at fordi vi har sagt at vi skal ha uendret skattenivå, som jeg mener en god og rimelig forutsigbar forutsetning, så betyr at vi utvider grunnlaget, så skal satsen ned for at de totale inntektene skal opprettholdes. Og det det tredje prinsippet, det at vi legger ikke opp til skattekutt. Vi legger opp til omlegging av skattesystemet. Ved at vi også skal hente inn igjen det vi reduserer på ett område, skal hentes inn på andre områder, samlede skattenivå skal opprettholdes, og begrunnelsen for det egentlig åpenbar, nemlig at vi har store ambisjoner på mange områder, enten det samferdsel, skole, forskning, helse, så vi mener at det vi skal gjøre på skattesiden skatteomlegginger, mer rettferdig skattesystem, et skattesystem som bidrar til arbeid og verdiskapning, ikke samlet kutt I skattesystemet, men en balanse mellom det vi gjør I grunnlagsutvidelse og det vi gjør med satssenkninger. Det siste jeg skal si at det at vi da varsler en omlegging av skattesystemet vårt, at det legger vi opp til skal skje I løpet av en par tre år, når vi har, det gjorde vi også klart at det skulle ikke hindre oss I å starte en omlegging. Derfor varslet vi I vinter, eller tidlig vår, en omlegging av rentefradragsordningene for konsern eller for nærstående for internasjonale selskaper. Det betyr at de får mindre mulighet til å flytte overskudd ut av landet. Og vi la jo fram den pakken for kort tid siden I forbindelse med revidert nasjonalbudsjett, der vi reduserer satsene fra 28 til 29% for bedrifter. Det reiser noen spørsmål I forhold til deling mellom næringsinntekt og personinntekt. Men vi mener det riktig å gjøre det, fordi vi I hvert fall starter en omlegging for bedriftene, og vi strammet noe innenfor oljeselskapene når det gjaldt deres muligheter til å trekke fra og redusere sin særskatt. Så vi på en måte I gang med å gjøre endringer I skattesystemet, men det tiltak som peker I den retningen vi mener at ny reform skal utvikle seg, men akkurat hvordan den skal utformes, hvordan vi skal løse en del av de dilemmaene som blant annet handler om forhold mellom personbeskatning og bedriftsbeskatning. Det tema vi nå overlater til Hans-Henrik Scheel å løse for oss. Så derfor ser vi fram til hans foredrag og hans innstilling. Så takk for